da! Så fortjent! Yes! Sitt. Bli. Bli. Vær så god. Ja, der fløy den. Her fløy den. Gikk på langt hold. Dra seg noen. Høysen. Fann så nære du skulle inn på denne senden. To ryper. Vurdert å fyre deg, men det var litt langt hold, altså. Ja, ja, da er det noe ryper her, da. Herlig, men... de skulle ha trykket litt mer, og... Det skal ha vært litt mer rolig på grøtten her, sier noen. Ja, jeg var kanskje litt usikker på vin. Vi får se. Bra. Da har vi sett både skogsfugl og rype. Det liker vi. Thank you.
masse, masse, masse rypebæsj. Ganske fersk, tror jeg. Ja, det var tomstand siden, men de har nettopp vært her. Hva faen der, tenkte jeg de trykket bra, altså. Tenkte jeg de trykket litt skikkelig bra, men bra med rypebæsj. Hvor er de med? Hvor er de nå, siden? Hæ? Hvor er de nå? Her lukta så bra da, at det ble knallstand. Men den der hadde jeg trua. Der hadde jeg skikkelig trua på at det skulle rype. Oi, sånn. Ja, ja. Vi får hoppe på flere situasjoner. Ja da! Ah, så fortjent! Ah. Yes! Ah. Den skulle jeg ha. Jeg hadde truene her, så derfor jeg satt på GoPro, men jeg satt ikke på shotcamen. Hadde ikke så mye truer. Å, du er ute og går der, ja. Seriøst? Skal ut og fly du nå, så da klikker jeg for meg. Åh! Jeg var sikker på at du datt rett ned, gubbe. Ja, flink, sender han! Flink! Ja, dyktig! Ja, kom her! Kom her! Ja, kom! Ah, så flink! Ja, rullig, rullig! Takk, takk! Ja, takk, takk! Takk, takk! Åh, så flink! Ja, så flink ut! Ja, slipp! Ja, takk, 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 takk! Åh, ja, flink ut! Åh, flink ut! Hæ? Yes! Åh! Herlig! Skikkelig kaklestegg, altså! Jeg vet at det pleier å sitte litt, kan sitte litt nedi her. Så heldigvis slår jeg på GoPro'en før jeg
tok den nedoverkjøringa. Og tror du søren meg ikke den fløy opp da? Åh, nydelig. Fin. Nydelig lyrype altså. Hæ? Åh, halvveis på... Det var langt hold når jeg skulle skjuta på bakken her, tror jeg. Åh, nei, det var digg. Det var jævlig digg. Åh. Singel lirypestegg tatt på støkk da. Senan har gjort en kjempejobb, han ligger, går i medvind, så han går 200-300 meter foran seg, foran meg, og søker imot meg, men den her tok jeg på en måte før han hadde kommet da, så sånn er det nå bare. Åh, den hvor er litt mye bom i siste, så hvis jeg hadde bommet på den, da hadde jeg klikket for meg. Herlig. Drypper blod. Da går ferden videre, men da er dagen rydda. Herlig! Åh, nydelig Senan! Ja, takk, takk! Ja. Takk, takk! Åh, så flink gutt! Åh, så flink gutt! Ja! Ja, så flink gutt! Åh, hva flink! Åh, dyktig! Åh, den var fin! Ja, den var fin! Åh, så flink det! Ja! Åh, hjelp! Bobba datt nesten! Hæ? Åh, så flink det! Åh, så flink det! Hæ? Oi da! Åh, ja! Ja, takk, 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 takk! Åh, flink gutt! Der sto du bra, hæ? Den hadde pappa gått forbi. Hæ? Nydelig, sier han. Nydelig jobb. Utrolig nok, da. Var det ikke den med på... på GoPro, men jeg tror... for en gang skyld, så kanskje det er mulighet til på shotcam. Åh! Den var... det var jeg var sikker på at det skulle være skogsfugl. Men... ja, det er bra. Men... russeren, ja. Jeg hadde egentlig gått videre innover, og så... sender han stoppe bak meg. Der sitter han, vet du. Nede med litt sånn elve
Og den trykka ville ikke fly. Et skudd da. Ah! Nydelig. Helt nydelig. Yes. Ganske langt ned, altså. Jeg tippet jeg på... Sjekker Garmin-klokka etterpå, men jeg tippet jeg på kanskje 450. 450. Ja, var flink, sender han. Ja, dyktig gutt. Ja, flink. Hei. Yes. To. Det ble is i rødben etterpå, tippe jeg. Hui. Ja da. Vinterjakt. Er du sulten? Er det en liten godbit? Ja.